Det er litt arm og bein her en stund. Hvordan havna du her? Jeg havna her, jeg var klasseforstander for en befalsskoleklasse som hadde det her som et oppdrag. Og havna her oppe, og siden har jeg vært her. Du kom fra Gildeskål kommune. Hvordan er tilretteleggingen for funksjonshemma der? Det er godt tilrettelagt. Ja. Det er det, og det gjøres en god jobb både av idrettslag og andre frivillige organisasjoner for å legge til rette for funksjonshemmede brukere. Hobbyen din, hva er det for noe? Hobbyen min er å arrangere skirenn. Da er de fleste kommet i mål på årets ridderrenn. 42, Heidi Andersen. Hvordan har det gått? Det har gått veldig bra. Gratulerer med årets renn. Det var kjempebra. Takk skal du ha. Det er kjempebra.